Ja, god kveld. Her fra OL-studio skal vi nå sette over til Calgary for en stutt oppsummering av de olympiske vinterleker så langt. Ja, det er vel ikke denne vegen vi klarer å trikse oss og bilete her. Det skal vel helst være andre vegen. Ja, hopp! Ja, det ser ikke ut til at vi får kontakt med Calgary. Så der har vi nok en døme på at den finske produseren ikke helt kveit hva han driver med på. Kveit skal det vel være. Det er en feil her. Ikke kveit, står det her, ja. Kveit helt hva han driver med på. Vel, da får vi mellombels ta noen idrettstelegram hjemmefra. Først et fotballresultat. Jerv 1919, altså uavgjort. Og slik ser da tippekupongen ut. Så skiskyting, der Archibalds Jelver prøvde å skyte seg sjølve på liggende, men bomma og fikk tre strafferunder. Så volleyball. Men Bergkameratene mot Hellerasten 3-1 og KFUM Volda mot doping. Det var en merkelig melding, men hun står her, og da må jeg vel referere hun, og det har jeg gjort. Og medan vi snakker om doping, så er det helt klart at Guljajev ikke hadde vetskap om at han hadde gitt de anabole steroidene til Crosby uten at Geir Karlstad visste hva det dreide seg om, og at Guljajev dermed ikke hadde snakket med Crosby før Crosby kom og møtte Karlstad, som ikke hadde fått de tablettene. Guljajev hadde noe forstand om at han ikke hadde vete å gi til Crosby, og som gjorde sitt til at Geir Karlstad fall på 10 000 meter.